Hi, I promised you to talk a bit about how you can write essay 2. So I will briefly explain to you how you can structure it and what the content of each paragraph should be. So let's start with what you need to do first. Her har jeg skrevet inn på norsk. Husk å alltid svare på akkurat det du blir spurt om, hverken mer eller mindre. Og for å kunne gjøre det, så må du jo lese oppgaveteksten kjempenøye. Hva er det egentlig de spør om? Så du kan si i begge de alternativene her, altså oppgave 1 og oppgave 2, i begge de to så er det tekst først. 3-4 linjer, bla bla bla, sånn at du skal få en intro, og så kommer selve oppgaven. Og her, når det gjelder oppgave 1, så sier oppgaven, ok, du skal for det første, så skal du present characters and situations. Det er det første du skal gjøre. Og det andre du skal gjøre, vel, du må hente de characters and situations fra 2 engelskspråklige tekster. Og så står det i kolon, or from a text or a movie. Present characters and situations from at least 2 English language texts, or from a text or a movie, and, det her er det neste du skal gjøre, discuss what they have taught you about country or culture. Oppgave 2, den er jo bygd opp på samme måte, som sagt, du får litt sånn bla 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 først, og så kommer selve oppgaven, og der skal du choose 1 or 2 texts from your curriculum, altså vel 1 eller 2 tekster fra pensum, and write about literary devices. Altså, skriv om litterære virkemidler i de tekstene. Og dere vet, vi har jo analysert tekster, vi har sett på setting, plot, characters, point of view, themes. Dette er jo en del av det vi kaller literary devices, altså litterære virkemidler. Og så står det også, you can also include a discussion of themes towards the end of your article. Du kan også inkludere en diskusjon rundt themes, altså tema, mot slutten av artikkelen din. Og tema, det betyr jo, altså hva handler teksten egentlig om? Hat, kjærlighet, vennskap og sånne type ting. Så du kan si det første jeg vil formidle til deg, det er jo selvsagt det, og du må svare akkurat på det du blir spurt om, og så må du lese oppgaveteksten nøye. La oss nå se på hver av de her oppgavene i mer detalj. Hvis vi tar for oss oppgave 1 først, der er vi allerede enige om at du skal presentere karakterer og situasjoner fra 2 tekster, eller 1 tekst og en film, og så skal du diskutere hva de her har lært deg om land og kultur. Og da kan du bygge opp oppgaven din på følgende måte. Du har en introduksjon, du har avsnitt 1, og i avsnitt 1 så bør du presentere karakterer og situasjoner fra den ene teksten du har valgt. I paragraf 2, altså avsnitt 2, så bør du gjøre akkurat det samme, karakterer og situasjoner, til den andre teksten du har valgt, eller filmen for så vidt. Husk, du kunne velge 2 tekster, eller 1 tekst og 1 film. Paragraf 1, tekst 1. Paragraf 2, eller avsnitt 2, filmen, eller den andre teksten. Og så har du da den tredje avsnittet, paragraph 3, og der bør du putte inn discuss what they have taught you about country or culture. Sånn kan du bygge opp den oppgaven, og da selvfølgelig en konklusjon til slutt. Det er strukturen. Så hvis vi ser da i enda mer detalj hva dette vil si. Vi er tilbake, vi ser nå hva oppgaven er. Så i introduksjonen, hva gjør du da? Jo, you state your task and conclusion. Altså husk, i en introduksjon så må du må jo friste leseren til å ha lyst til å lese videre. Og det kan man gjøre på ulike måter. Man kan komme med et sitat, eller hva det må være. Men i tillegg så må du jo si hva du faktisk har tenkt å gjøre. Hva er det du skal svare på? Og så kan du gi et hint allerede om hva konklusjonen din er. La oss nå si i en sånn oppgave som det her, så vil det være naturlig å komme med gjennom å lese bøker og gjennom å se film, så er det utrolig man kan lære om de ulike kulturene. Ikke sant? Det er jo en naturlig både introduksjon og konklusjon til en sånn type oppgave. Så husk det, gjør introen litt spennende,
gi leseren lyst til å lese teksten din. Det er det ene. Det andre er si hva du skal gjøre. Husk, du må jo alltid forberede leseren på hva det er han skal lese om. Og gi gjerne allerede i introduksjonen en clue om hva du blir å konkludere med. Ok, det var introduksjon, your introduction. Første avsnittet, som jeg sa i stad, der bør du jo konsentrere deg om den ene teksten. Og la oss nå si at du velger da å present characters and situations in, for example, Tony's story. Her kan du velge å presentere Tony og Leon, som vi har blitt kjent med gjennom Tony's story. Det vil være avsnitt 1. Avsnitt 2. Der gjør du akkurat det samme, men for eksempel at du har valgt filmen Dances with Wolves. Eller uansett hva annen tekst eller film du har valgt, poenget er det at det neste du har valgt, det kommer i avsnitt 2. Avsnitt 3, der bør du ha diskusjonen om hva Tony's Story og Dances with Wolves har lært deg om Native American culture. Ser du hva jeg mener med oppbygging? Husk å være strukturert. Intro, første tekst, andre tekst eller film, og så selve diskusjonen i det tredje avsnittet. Og selvfølgelig så avslutter du med konklusjon. You sum up what you have discussed already and you conclude. And your conclusion is, of course, that by reading literature, by watching movies, you will learn a lot about other countries and cultures. Sånn kan du bygge opp oppgave 1. Okay, so we are on to task 2. I remind you, 1 or 2 texts. Here you should choose 1 or 2 texts from your curriculum and write about literary devices and also include a discussion of themes. So how do you do this? Well, of course, you need an introduction. Remember to introduce what you're actually supposed to do. And also give a kind of a hint or a conclusion. Now, you need a paragraph 1, and in the first paragraph, you should present the literary devices in text 1. If you choose to have a second text, you introduce the literary devices in that text. Then, what you should do in paragraph 3, you should include the discussion of themes, whether you have 1 or 2 texts. And finally, well, now I can see that this arrow is wrong. This should be, the red arrow here should be on include discussion of themes. Anyway, and then you end with a conclusion. So, just to remind you, you have the introduction. In paragraph 1, you have the literary devices in 1 text. If you choose to have 2 texts, you have a paragraph 2 where you discuss the literary devices in that text. Now, in paragraph 3, you include the discussion of themes. And then you conclude. Now, what will this mean in detail? Well, remind you of the task. In detail, you do the same. In the introduction, you state your task and conclusion. In the first paragraph, you present the literary devices in, for example, Tony's story. In the second paragraph, you introduce, if you choose 2 texts, mind you, you present the literary devices in, for example, Lamb to the Slaughter. And I have to say, though, the literary devices could be, you know, plot summary, setting, characters, point of view, and symbols. These are typical literary devices. And the third paragraph, you discuss the themes in both of the short stories. And you end the whole story or your text with a conclusion. You sum up what you have discussed and you conclude. So this is how you can structure the second task. State your conclusion, you present the literary devices in Tony's story, tell about plot summary, setting, characters, point of view, and symbols in Tony's story. If you choose 2 texts, you present the literary devices in, let's say, Lamb to the Slaughter.
you present plot summary, setting, characters and point of view and symbols in that story. And in your third paragraph, you discuss themes in both stories. Then you sum up everything you have discussed and then you conclude. This is how you can answer essay 2. So choose number 1 or number 2. I wish you good luck.